Når du lagrer flere gang, så vil du få gangespill 1, mikrobit gangespill 1, mikrobit gangespill 2. Og det som har høyest nummer, det er det siste du har lagret. Så vi kopierer denne filen her. Og så går vi ned til hit. Og så må vi koble mikrobit-kortet til dataen med ledningen. Her kom den opp. Klikk på den, høyreklikk og lim inn. Sånn. Så overføres det. Så når det er gjort, her ser du bare de videoene jeg har tatt opp, som jeg legger ut på YouTube. Så skal vi gå til webkamera igjen, og så skal vi se på hva som skjer når vi kjører det der programmet. Så her er mikrobit-kortet festet til ledningen, og vi tar bare ledningen ut. Og så skruer vi på strømmen på kortet, sånn at det kjører for seg selv, kan man si. Når det starter opp, så skal det jo ikke skje noen ting før vi rister kortet. Og her kommer et gangestykke. 2 ganger 3 er lik. Det blir 6. Og så sjekker vi. Det var riktig. Rister vi en gang til, så lager den et til. Gange 6 er jo 0. Og vi tar en til. 3 ganger 1 er lik. Nei, 10 er lik. Det kommer et nytt. 3 ganger 0 er lik. Og det er jo 0, så ok, vi rister en gang til. Gange 3 er lik 3. Riktig. Skal vi teste om vi får til å gjøre feil her. 5 ganger 2 er lik. Det blir 10, men jeg kan svare 20 da. 1, 2 og 0. Sjekk. Nei, det var feil. Så programmet virker som en drøm på mikrobit-kortet, helt frakoblet datamaskinen. Og du kan jo følge de videoene jeg har laget her for å lage det programmet, og så bruke Lær Kidsa Koding på nett til å finne andre programmer som du kan lage ferdig og prøve ut på mikrobit. Lykke til!